Hva kjennetegner denne forunderlige arten Homo sapiens, eller menneskedyret om du vil? Vi skal ut på safari i menneskedyrets naturlige habitat, en helt vanlig norsk hverdag. Og det særlig kroppsspråk vi må se etter her. Man lener seg fram, man legger albuene på bordet. Ofte så sprer man beina fra hverandre slik at lukten fra kjønnet slipper fram. Så her inne vi skal nå later homo sapiens som om de er interessert i musikk og gode samtaler, men egentlig er det vel en ting det handler om, å videreføre genene. Ja, det vi skal inn på nå, det er en spillplass, eller en leik, om man bruker til og med på engelsk samme uttrykket, lekk, for å beskrive en sånn plass. Det er et samlingssted hvor dyr, særlig dyr med litt forskjell på han og hun, sånn som hos tiur, orrfugl og så videre, samles og viser seg for hverandre. Tror du vi får se noe aktiv paringsleik? Nei, det tror jeg ikke. Akkurat mennesket er litt spesiell. De har ofte skjult paring. De foretar de innledende forpostvektene i offentlighet, og så trekker de seg tilbake når de skal pare seg. Jeg tror du må være innenfor å kjøpe en øl, for at det er litt viktig å blande, altså ikke vekke oppsikt. Og ja, og vi må huske på at når du kommer nettopp til paring, så er lukta viktig for mennesker. Det kan være at vi lukter det samme som de øvrige her. Der er det vel en han og en hund som har kanskje noe på gang, eller hva tror du? Ja, det ser foreløpig veldig rolig ut. Det er jo ikke automatisk slik at et par nødvendigvis er i innledende paringsfase. Det kan rett og slett være to bekjente som har kjent hverandre i lang tid. Vi ser typisk hos mennesker at de som har kjent hverandre lenge mister paringsinteressen for hverandre. De mest spennende partnerne er nye bekjentskaper. Dette har å gjøre med at mennesker er en utavlende art, og vi helst ikke pare oss med individer som er troendest til å være nære slektninger. Men du, se der. Nå, der er det et kyss av de andre som sitter overfor. Det er jo faktisk et kyss. Klokka 9 om kvelden, liksom. Ja, det må jeg si. Men det er nok et etablert par. De ser veldig etablert ut. Og det er litt typisk når man er i de innledende fasene av selve forholdet, så er det viktig for hunden at han viser at han faktisk er såpass interessert, at han er villig til å bruke tid og ressurser på henne. Husk at hun har hovedtyngden ved reproduksjonen, og hun må være sikker på at hun blir støttet og fulgt opp ordentlig. Så de der som sitter og småkysser sånn, de er liksom ute og demonstrerer et eller annet, ja, eller? Ja, du skal jo ikke se bort fra at en del av funksjonen til dette kysset er å markere at denne partneren er opptatt både fra hans og hennes side. Men jeg synes jeg hadde kanskje forventet meg litt mer tydelige signaler. Det ser jo litt kjedelig ut, egentlig, eller? Vi må huske på at signalene hos mennesket er veldig, veldig subtile. Det er mye signaler her, men det treves et trenet øye for å se hva det er som foregår. Det som er menneskets særtrekk, som skiller dem fra de andre dyrene, slik påfuglhalen skiller påfugler fra andre dyr, og gevir, elgens gevir fra andre, og så videre, det er denne hjernen. Og for å vise fram dette særtrekket, så må man bruke den, og det foregår i all hovedsak gjennom talt kommunikasjon. De sitter og lager lyder til hverandre. Det ser kanskje ikke så spennende ut, men går man innpå og tolker, så er det altså fryktelig spennende.